Det finns en stad där du kan vandra från dörrstocken och rätt ut i äventyret. Där det bästa av norsk natur byr dig upp till dans. Där du kan testa dig själv i svarta löyper eller finna ro i mäktige fjäll. Där du kan glömma vardagen och likväl känna dig hemma. Mørkdalen i dag representerer det ingen trodde var mulig, med unntak av noen veldig få eldsjeler. De har rett og slett gjort det umulige mulig. Skieventyret startet så smått på 80-tallet. Da var planen å bygge et skitrekk og en campingplass. Siden den gang har ambisjonen endret seg betraktelig. Nå er ambisjonen om å være en av Nordens leiende helårsreisemål innenfor rekkevidde. Skisenteret er det største på Vestland og tilbyr 9 heiser og 22 løyper. Og flere skal det være i året som kommer. I direkte tilknytning til anlegget finner en også flotte langrennsløyper og en fjellheim som skapt for fjellski og toppturer. Mørkdalen i vinterdrakt har rett og slett noe for alle. Mørkdalen i sommerdrakt byr på turstier i alle utgåver og kort vei til fjordidyll og opplevinger av det mer adrenalinfylte slaget på Voss. Med Mørkdalen som utgangspunkt kan du være med på alt fra guide- og vandreturer, flågefiske, rideturer, rafting eller klatrepark, for å nevne noe. Mulighetene er mange. Plukk ditt eventyr. Bærekraft og miljøomsyn gjennomsyrer alt vi gjør her oppe. Med alle opptekene av å bevare dal og tett og effektiv utbygging er viktig for å råke naturen minst mulig. Det er mulig å tenke stort og samtidig ta miljøansvar. Innan kort tid vil allmenningene knyte dalen sammen fra nord til sør. Og samstundet samler en rekke tilbud og mennesker rundt torget, selve hjertet i fjellandsbyen. Plassen for å møtes og plassen for å være sammen. Barneområdet vil ligge sentralt, med tilbud og aktiviteter for store og små, sommer som vinter. En plass for de minste, midt i kjernen av sentrum. Bygget vender seg mot gaterommet. Sentrum Væles består av kvartal med små gater med romslige fortau, smet og smau som gjør det mulig å oppleve det yrende livet på gateplan, med butikker og andre servicetilbud på første plan. Og samtidig trekker seg at enda nyter natur og stillhet i fred og ro. I de andre etasjene finner en gjennomgående leiligheter av ulik storleik, tett på det yrende livet med god utsikt over hele dalen. Utbygging av sentrum vil være realisert gjennom ulike byggetrinn som stein på stein vil bygge siluetten til den nye fjellandsbyen. Med en arkitektur som foregner det tradisjonelle med det moderne. En ny fjellandsby med urbane kvaliteter, natur og ro. Historien er ikke ferdigskrevet for eventyr i Mørkdal. For i Mørkdal har vi nett begynt. Velkommen til oss!